viktigste avstanden ned til 18. plassen, og den kan øke. Weston McKennie og Bernadeschi, Arthur Pizzoglio. Cristiano Ronaldo denne sesongen ble skåret i hjemmekampen mot Cagliari. Bereshinski utlignet, Gabbiadini skåret for Sampdoria, og så men det endte ulykksalig med Champions League exit nok en gang. Benja. Nei, ikke mange forandringer hos Cagliari. De to forandringene som der, de fremtvunget av Karantlykkes, eneste staden i Serie A denne sesongen. Som i Serie A denne sesongen, hvor han ikke har skåret mål med 600 i dag. 18,5 år etter debuten mot Braga for Sporting i 2002. Flest har han en stund siden nå. Og sammenlignet med laget som slo Lazio, men har fått gode resultater fra start til Leonardo Semplici. Den gang Buffon spilte jo selvfølgelig, det gjorde også Daniele Conti, men det var andre tider. Mot Cagliari på Sardinia, ikke den enkleste assist for Juventus sin del. To målgivende passninger. Og her i nærheten av samme nivå. Absolutt gjennombrudd som Genoa-spiller med en dobbel mot Juventus. Med god hjelp fra mannen som nå igjennom. Ute til høyre foran slått inn. Nangolan som svinger inn på ny. Ut til fem meter for Lazio ble overkjørt, så skjører ut havna under, og så var det corneren kommer, slått inn, der Chiellini, men det også med De Ligt, og så sitter det kombinasjonene ut på Juventus den siste tiden. Innlegget mot Ronaldo, slå inn. Og der Ronaldo, det så presist fra Cuadrado, og ingen stopper Ronaldo i det legget der. Han slo Mallorca 5-0 borte i 2012, så et bittelite kryss i taket blant mange stort. På Sardinia Ronaldo. Dødball for Cagliari. Han går med en passning her. Det Chiesa på tall. Så det veldig skummelt gått inn fra Ronaldo. Han viser knotter. Juventus høsten 2018. Joao Pedro som her skal av frispark. Lukter gult kort for Cuadrado. Veldig tydelig holding i hvert fall, og han får det gule, og da holder ikke den spillet. Rogani litt bakover i den kua, nå ble riktig nok Romero. Diego gått inn. Inn til Alvaro Morata, det en genial stikker fra Federico Chiesa. Avslutningen sitter ikke fra Alvaro Morata. Marin prøver å tre seg gjennom, prøver å finne Pedro, og så skal det skytes. Rajan Angolan. Om dette Morata, og så kan han slå Ronaldo, og så er det nok en tøff duell mellom Ronaldo og Cranio. Denne gangen kan man ikke laste Ronaldo. I ansiktet på Cranio er et straffespark. Og så sender han den Cristiano Ronaldo, 2-0 Juventus. Skåring nummer 22 for Ronaldo. De Ligt vinner tre flere exiter på rappen nå i det Nangolan nesten finner Joao Pedro. Tre siste sesonger. Kulusevski får den tilbake, finner Morata. Så blir det trangt. Høyre til Cristiano Ronaldo inn i 16. Skal han få hat-tricket sitt? Om han skal! Cristiano Ronaldo! Et med hodet, et med høyre, et med venstre.